Med, har de lange lunsjer, I, nærmest en sånn siesta I Frankrike? Nei, ingen siesta, og lunsjen blir kortere og kortere. Så de har ikke tid til elskover lenger, som de hadde før? Det tror jeg nok at de har. Og så? Ja, heftig tæret av tiden. Takk for innsatsen. I morgen prøver vi igjen, da det Norges Bank. Greit, da. Det mulig å få med dette regnstyret på rommet? Jeg tar og rydder opp, jeg har med påse og rydder opp etter, men om jeg kan ha et dobbelt rom og få med regnstyret opp? Nei, det kan jeg ikke. Du sikker på det? Ja. Menneskene I dag veldig belastet med globalt ansvar, dårlig samvittighet, sosial tenkning og alvorlige problemer. Man har mistet likevekten mellom det gode og det onde. Ved ustanselig gjennom masse medier og aviser og allting å bli minnet om djevelskapen og ondskapen. Det samme gjør litteraturen, dvele ved det onde. Og når så også det demokratiske liv, hverdagsliv, utfolder seg med så liten glans og prakt som overhovedet mulig, det her taler om en liten barnslig korrektur på kjøttsomligheten, så den ikke blir fullt så vond å bære. Du lytter til Gledesdepartementet. Gledesminister Arild Brenna. Men dette her var jo hos legen. Ja. Og så satt det to bikkjere og pratet sammen. Og så sa han, men hva det sånn? Heiler du det? Så han, nei, jeg sa den ikke, så sa han, han ble snill. Hva da? Hva faen er det han har gjort for noe? Nei, du skjønner det, sånn at husfruen min har litt sånne spesielle greier, sånn, så hver gang når han driver med sånn husarbeid, så flyr det rundt spiller naken. Produsent og medansvarlig, Jan Christian Nordahl. Ja, der forsvant Chetem ut for øyeblikket, men jeg har med meg, det vel alltid hyggelig å ha besøk I studio, og ha med to damer som lyttet til Chetem og koste seg. Så. Det viktigste da, du har ikke vært der før. Nei, det stor ære for meg å være I gledesdepartementet ditt, Jan Christian. Altså, det viktig radiokanal, jeg håper det mange lyttere. Ja, det håper jeg også. Og Nina, du har jo vært her tidligere, ja, 80 det. Flere ganger. Det veldig gøy å være her, bestandig. Ja, ja. Glede I hverdagen. Nemlig. Gledesdepartementet, det jo å spre glede. Det en enorm oppgave. Så noen lykkes, og noen lykkes ikke så godt, og så videre. Men har du hørt om det før? Oi, det var voldsomt. Har du hørt om det gledesdepartementet før, Vigdis, før ja. Nina fortalte det? Eller? Jeg har hørt om det før, og så var jeg så heldig om jeg treffet deg også på den Female Business Innovation-konferansen, og det var jo et gledesdepartement å ha deg som tekniker bak meg, ja, men jeg var konferansier der. Men så det vel gjennom Nina jeg har hørt om det, men jeg tenker at det jo mange flere som trenger å høre om det, så jeg vil gjerne spre det gode budskapet ja. Videre, for det med å spre glede, ingenting vel viktigere enn det I en verden som full av mørke nyheter og Black Friday har kommet opp også som en dag som ikke så mye glede I, synes nå jeg. Nemlig. Ja. Ja, det litt av en utfordring. Men det, altså, vi skulle nesten ha vært et ordentlig departement, for det trenger jo Norge I det hele tatt. Absolutt. Ja, så fast ansatte folk også, som skulle spre glede. Ja. Sørge for at også andre spredde glede. Ja, og da se hverandre, og anerkjenne hverandre, og leke litt grann mer. Ja, ja. Det mangelvare. En, tar ting alt for seriøst. Ja, det akkurat det. Men det typisk norsk, Vigdis, eller?
Du, det vet jeg ikke. Jeg vil ikke påstå at det typisk norsk. Altså. Jeg tror at det jamt över, men jag ser ju jag har ju rest en del I Afrika och där har det ju lite många platser fattiga och sånt men likväl men glädjen den har det så där har vi mycket att lära. Ja. Det glädjer sig över de små tingene och det vettla de har och så inte minst av kvarandre bara det att du att en tar på kvarandre och att en ser kvarandre och att en där ger det väldigt mycket den där och så vi har väldigt mycket att lära. Ja. Så även om vi har fått ökt välstånd de sista 10 åren og fått mye penger og reise og hjemme og andre, så har vi ikke blitt lykkeligere. Nei. Nei, det viser jo egentlig statistikken at vi, det ganske mye depresjon og folk som vi snakket om sist, folk som ensomme I det der samfunnet som vi lever I. Veldig mange av den yngre generasjonen sitter jo stort sett på internett og, eller på spill, og så blir det da, sånn som mora mi, hun, som jeg snakket om tidligere, ja. 93, hun har aldri vært borte I en sånn smarttelefon eller alt det andre vi har, så det klart at samfunnet splitter litt opp, og ungdommene forsvinner inn I dataen, og våre eldre, de vet ikke hva dataen og vi andre han, Vi jobber så mye at vi glemmer å prate med hverandre. Ja. Og det å så møtes sånn I gledesdepartementet og prate med hverandre, men også kanskje glede noen som sitter der ute, og kanskje føle seg ensom, gi dem håp, gi dem engasjement, og kanskje, ja, glede da. Leo er jo ofte de små tingene. Ja, Leo, ja. Ja. Det der bittesmå stunden, jeg ser noe fint I naturen, jeg ser et, ja, det jo, sant? Og det kan jo være litt glede I en god film også, eller I media også, tenker jeg, Nina, I data, ja. Men jeg ser altså folk, de, I dag så går de ofte og snakker, de tror at de snakker med seg selv. Jeg trodde de hadde noen psykiske problemer, at de hørte stemmer eller noe sånt, men de snakker med et annet menneske, en propp I øret. Ja. Et menneske som et helt annet sted, men ikke på de som Nei. Til stedet rundt deg. Nei. Og det jo egentlig litt trist da. Det litt trist, og når jeg pleier å ha en del sånn familieselskap, holdt jeg på å si, eller jentelag, og da pleier jeg å si, nå legger vi bort mobilen, og så vi sammen. Mm. Og folk synes det kanskje litt sånn rart, men det faktisk noe som skjer, altså når man sitter med mobiler og forsvinner litt. Ja. Det mye glede I mobiler hvis man kanskje alene selv og skal gå på Facebook og møte andre du kjenner, men I et sosialt lag så hører ikke en mobiltelefon inne. Mm. Nei, og nå vi I førjulstiden, og folk møtes på grunn av det, med julebord og så videre, masse ting som skjer. Og da har man mulighet til å legge bort mobilen og snakke. Med folk på en ordentlig måte. Og danse. Noe, og danse. Ja, danse. Ja, ja. Kline, folk danser alt for lite. Men det kan du gjøre når du danser. Det har du ikke gjort det da, Nina. Jo, da det har det, skjønner du. Så julebord, det morsomt det, altså. Ja. Og så en annen ting som virker veldig sånn, løser opp en stemning, hvis det mange mennesker som ikke kjenner hverandre, eller ikke har vært ute på en stund og sånt, det å synge. Synge det, utrolig, at det løser opp, senker skuldrene og gir glede. Ja. Helt klart, og arbeiderbevegelsen da, som jeg kommer fra, vi har jo en lang tradisjon å synge, og jeg har akkurat nå vært på LO Stat sin kartellkonferanse på Gol, og jeg var veldig glad for at hver morgen så startet vi med en sang, og hver ettermiddag avsluttet vi med en sang. Ja. Og så fikk vi da 3 små kinesere som sang på kvelden, og det var vi ekstra glad for. Så det var veldig mye sang og glede på Gol I år, synes jeg. Jeg må si det at når du snakker om arbeiderbevegelsen, den store dikteren, en av de, Rudolf Nilsen, og han skapt, ja, han døde 29 år gammel, ble han. Men han lavde så mye flotte sanger. Jeg hadde sett deg lenge der du kom, fordi jeg alltid vet når du nær. Den nydeligste, en av de nydeligste jeg vet om. Det så mye flotte tekster. Det fantastisk. Så bare da lytte til tekstene som på radioen og på ellers. Det viktig. Ja, ja, ja. Det, ta det inn. Stoppe opp litt. Det jo glede I dag, bare å stoppe opp og lytte til alt det fine rundt deg. Nemlig. Apropos. De på Kosmopolit, Kari Svensen og Lars Klevestrand, og de som synger de visene fra gammelt da, spilt inn på plate, da de der og synger I realitet I live altså. Så bra. Det best live. 8. desember. Musikk og sang med best live. Og sammen med gode venner.
Ja. Absolutt. For du har vært i kor, Nina, jeg vet ikke om det Ja, jeg har faktisk dirigert kor, jeg har dirigert gospelkor av alle ting i London. Så har jeg vært også som Vigdis en del i Afrika, og der det jo mye sang og glede. Ja, ja. Så bare det å gå inn i en kirke, det skaper mye glede. Vært en del i USA, i Harlem blant annet, der det jo masse gospel. Det så mye glede. Men så du har bodd i London, har du ikke? Jeg bodde i London i 4 år, ja. I 4 år, ja. Du lærte mye av det. Ja, jeg studerte journalistikk i London, og så dirigerte jeg kor på SIA. Så det var veldig, veldig moro. Og du har vært i BBCs lokaler og pratet med dine? Ja, vi hadde Independent og BBC og The Guardian som lærere faktisk på den City University som jeg studerte på. Da. Men fikk du prøve å jobbe der, eller sånn til en vanlig journalistdag? Jeg jobbet i Surrey Advertiser, det var en sånn adressavis, en sånn litt større distriktsavis da, mens jeg bodde i England. Ok. Men vi hadde sånn gammeldags skrivemaskiner, sånn til og med uten rettetakst. Og ikke elektrisk altså? Nei. Og vi satt og skrev, fordi at det var sånn i solidaritet da, med de eldste i redaksjonen, som ikke klarte å fikse det med data, så da skulle vi skrive med skrivemaskiner helt til dem gikk av med pensjon. Så det var helt fantastisk å jobbe der sammen med disse gamle journalistene. Så jeg føler liksom jeg jobbet i steinalderen da. Ja, ja, ja. Og det lenge siden dette, Nina, eller? Ja, det var i 1988-89. Ja, ok. Men følte du at du lærte, altså faglig, men utover det også, menneskelig? Altså, menneskelig var det jo helt fantastisk. Når jeg kom til England, apropos humor, så var jeg jo veldig glad i stand-up og sånn, men så gikk jeg på en del pubber og skulle høre, og så skjønte jeg jo ingenting, og alle lo jo. Og jeg skjønte ingenting, men så skjønte jeg at det handlet om at jeg ikke hadde nok engelskkunnskap til å skjønne, for britene leker veldig mye med ord. Og uttrykk som de blir å forende på, så blir det veldig gøy. Så etter hvert som jeg hadde bodd der i et halvt år, så skjønte jeg jo humoren, og det var veldig mye mer, da fikk du mye mer glede av den humoren som de hadde felles av. Vi vokser jo opp i ulike samfunn med ulike tradisjoner og humor som vi kan le av. Du, Vigdis, du har jo bodd i USA et års tid, hvordan... Og hadde de noe humor der? Ja, de har jo det, men på en helt annen måte enn engelskmenn. Så hadde de faktisk en bok som jeg fikk på kontoret. Jeg jobber jo for et brittisk selskap, men i USA. Og det er jo to vitt forskjellige kulturer, to vitt forskjellige humorinnfallsvinkler. Så jeg hadde jo en sånn bok der som skulle forstå den brittiske i forhold til det amerikanske og sånt. Så da fikk jeg meg utdelt første dagen på jobb. Men det har jo absolutt humor i Amerika, men det er liksom veldig sånn storslagende i det, og så går det litt sånn på overflate, og jeg synes det engelske humoren nok litt mer underfundig, må jeg si. Og jeg var så heldig at jeg fikk møte, men det var ikke i Amerika, det var faktisk her i Oslo, jeg fikk treffe Mr. Bean. Så jeg var statist i en liten sånn reklamesnutt med Mr. Bean, så det var jo moro å treffe han en dag da. Han er stor. Ja, veldig, absolutt. Ronnie Atkinson. For amerikanerne ville jo ha han over til Amerika for å jobbe. Ja. Men han var ikke så særlig interessert. Nei, det kan du godt forstå, for han er jo very British, indeed. Han er veldig engelsk, men jeg tror nesten er mer kjent i Norge og USA enn i England. Sier du det? For når jeg bodde, så var jeg på noen show han hadde på teatret, men det var liksom ikke helt fullt, altså. Så, men han er en veldig herlig type. Ja. Men det er jo amerikanerne også. Jeg er jo veldig kjekke å jobbe sammen med. Jeg jobber jo i et legemiddelfirma der borte da. Så det er jo veldig rause, synes jeg, og utrolig flinke til å gi anerkjennelse. Og si great, wonderful, great og sånn, sant? Og det har vi litt å lære av. Ja. Og ikke minst at de helser på hverandre. Vi jobber i et stort selskap da, så det var jo sånn en joggeløype rundt campusen der og sånt. Og det er jo aldri noen som jogger eller går forbi hverandre i USA uten å helse på hverandre. Men det gjør jo det her i Norge. Så da synes jeg vi skal bli flinkere til. Det er kanskje en liten begynnelse. At vi kan si hei til hverandre og nikke, eller bare se hverandre i øynene og gi et litt glimt at vi er hei, hei. Er det noen som er hjemme her i øynene? For det er tristest som finnes det å se når det er november mørkt ute, og vi går forbi hverandre og senker skuldrene og ser rett forbi. Det er jo dumt. Så lite skal til et hei. Akkurat det skal så lite til. Utrolig til. Og jeg kom på en idé her for noen år siden, så hadde jeg et prosjekt i NRK P1, som het Folkets nyttårstale, som var min idé.
Og den gikk i 4 år, og det var da, gikk ut på at du skulle finne ungdommer, og helt opp til eldre, og de midt imellom. 4-5 stykker lå vi på cirka, som skulle holde nyttårstale som et supplement til da kongen og statsministeren. Og da fikk du liksom litt av folkedypet, og det var så gøy altså. Og nå synes jeg, hvis dere har lyst, så har det vært moro at dere hadde holdt nyttårstale på 4 minutter. Ja. Så vi kan sende på radioen her før nyttårsaften. Det sier vi ja til. Ja. Det hadde vært gøy altså. Ja, det tror jeg vi skal gjøre. Ja, jeg vil gjerne gjøre det. Ja, gjør det. Kjempegøy. Det blir gøy. Nå gleder jeg meg allerede. Gleder meg mer enn det, til det innen pappaen. Ja, jeg kjente jo, jeg fortalte det Nina Aslan Assan. Han var den første som holdt en sånn tale. Jeg vet det. Jeg tror jeg sperret med enten at han skulle skrive den talen faktisk. Vi bor i Lørenskog begge to. Ja, nemlig. Nemlig. Så det, men så plutselig sier NRK etter 4 år at nei, nå skal vi finne på noe selv. Ok, så jeg. Fant de på noe? Jo, nei, da de fant nei, men nå må du ta tilbake. Det synes jeg er veldig, veldig flott. Og da er du ute i hjertene til folk og snakker med følelser. Det er viktig, altså. Ja, og så får de forberede seg litt, selvfølgelig. Ja. Og det er alt type mennesker. En jente som var fra Tyrkia, men vokste opp i Norge. Hun er statssekretær, jeg husker ikke farten med navnet hennes nå. Hun er også en av de talerne. Kjempebra. Ja, det var spennende. Alle mulige type mennesker. Så det ordet er viktig, da. Ja. Ordene, sant? Det er ikke alltid vi tenker på det i hverdagen, men det er ordene vi sier. Ofte vi sier til hverandre at nei, men det var jo bare tull. Ja. Det er flott med ironi, det er jo viktig, det synes jeg er veldig viktig, men det er av og til at vi sier sånne giftige ord også, som kan være sårende. Og så er det jo vanskelig, noen som oppfatter kanskje ordene forskjellig enn det vi gjør da. For det, vi lever jo i et flerkulturelt samfunn der ikke alle har den samme bakgrunn, og kanskje ikke heller språkforståelsen. Så det synes jeg var veldig bra med den serien, at du trakk fram ulike stemmer som også representerer Norge. Ja da. I den serien så var det flere som hadde bakgrunn fra andre land. Iran blant annet, husker jeg, og da Tyrkia som jeg nevnte. Så flott å vise et mangfold, for det er jo Norge, det er jo et mangfold.